Something what people don't know about me is maybe that I like a bit bad weather in Norway sometimes. I have a favorite memory from a holiday in Italian Alps in Livigno. Just discovered the mountains and then enjoying it. Når jeg nærmer meg en bakketopp og merker syret kommer på, så tenker jeg på mannen med ljåen, og da er jeg bare i gass.